Ja, Peder, takk for at vi fikk lov til å komme hjem til deg. Det var veldig hyggelig. Vanligvis å si jo vi velkommen, men det er kanskje ikke akkurat likt å gjøre nå. Men du er velkommen som vår lørdagsgjest, eller enda mer enn det. Du er en av våre seilerlegender som vi skal presentere fremover. Og noen har vi allerede hatt. Vi har hatt Knut Frosta, vi har hatt Kong Harald, Fred Olsen. Og nå er det din tur. Jeg snakker selvfølgelig om Peder Lunde, for den som ikke måtte vite det. Og det er det kanskje noen som ikke gjør av de yngre. For ditt gjennombrudd, kan du si, var jo i 1960, da du vant olympisk gull i Roma. Da var du den eneste norske gullmedaljevinner, sammen med Bjørn Bergvall, som var din makker ombord i Flying Dutchman. Og du er jo også den yngste olympiske mester noensinne fra Norge, bortsett fra Sonja Hennie, som var enda yngre da hun vant kunstløp i 1936, var vel det. Din familie har jo alltid vært veldig sterkt knyttet til OL, og si litt om det. Det har litt med din bakgrunn som seilrør også. Ja, det sier så mer eller mindre at jeg er født i båt. Ja. Og jeg er oppvokst, jeg er tredje generasjon seiler i familien, ja. Så har vi jo slekte på. Ja. Og bestefaren din, Eugen, vant jo gull i 1924. Ja. Og din mor og far fikk sølv i 1952. Ja. Og det samme fikk din onkel, Bas Arneberg, ja. Som seilte 6 meter med Finn Ferner. Riktig. Og så er det jo din egen historie med 4 OL. Og som ikke det var nok, så har du da en kone som heter Aud, som også har vært med i vinter-OL. Ja. Og Jeanette, datteren din, som var med i både vinter-OL og sommer-OL. Ja, ja. Jeg må innskyte da at når Peder er her i dag, så er det litt av en effort. Du har hatt 4 slag, og selvfølgelig har det gjort noe med din sånn generelle helse. Blant annet så hører vi at du strever litt på saken, men det tror jeg går veldig fint. Tanken er klar, og hukommelsen er god. Så dette tror jeg skal bli veldig bra. Ja, jeg bare håper det høres fornuftig ut. Ja, det tror jeg helt sikkert. Vi snakket om OL, og det er jo i dag en litt spesiell situasjon, dette med OL, om alle skal delta og så videre. For deg har OL vært spesielt viktig, og for din familie. Sånn at familien Lunde har en egen avdeling nærmest på OL-museet på Lillehammer. Så hva betyr OL? Ja, jeg må si, jeg husker da vi kom til OL allerede da vi var 18 år. Og kom sammen med folk fra nasjoner som jeg ikke visste eksisterte. Så synes jeg det samholdet som var i de olympiske leker, eller en olympiade, med alle nasjonene, alle slags mennesker samlet om idrettslige kappestrid, det synes jeg var fantastisk. Ja. Kanskje litt mer komplisert nå når nasjonen er involvert i en krig, og hvor noen av utøverne har jo også signalisert sterke politiske synspunkter. Så blir det kanskje litt vanskeligere, men det er en komplisert situasjon. Ja, det er veldig, veldig leit også. Men jeg synes olympiske leker har vært en døråpner for mange politikere. Selv om det skal være upolitisk, ja. Så benytter de OL til å møtes og lære hverandre å kjenne. Og det synes jeg er så verdifullt at det må man ta vare på. Ja. Det var vel, når sånn skal sies, også en veldig fin døråpner for deg etter at du vant OL-gull som 18-åring. Det var jo gullpeder, stod det jo på alle avisoverskrifter, og det var jo større overskrifter i avisene den gang for deg og Bjørn enn det var for de beste idrettsutøverne vi har i dag. Så det var enormt. Ja, det var, vi ble jo ikke tatt ut i første hånd. Nei. Så vi kom jo dit som maskoter og var jo ikke favoritter eller noe særlig. Nei. Men vi hadde seilt mye, og vi hadde drevet
all slags for idrett og konkurrert mye. Men i Napoli, der vi vant, så var vi i fysisk bedre form, tror jeg, enn våre konkurrenter. Og jeg tror det er en av forklaringene til at det gikk så bra. Ja. Du begynte å seile da selvfølgelig en del år før det, og det var jo i Oslo. Hvordan oppstod det? Ja, min far var i styret i KNS, og det var et jubileumslotteri i begynnelsen av 50-årene, hvor de loddet ut 3 Oslo-joller og 2 Grimstad-joller. Og jeg husker far kom og slang en bunke med lodd på bordet og en trekningsliste og sa du får bla gjennom og se om jeg har vunnet noe. Og jeg var altså da 9 år når vi vant denne Oslo-jolla, som var begynnelsen på min seiling. Ja, nettopp. Og da har vi hørt noen historier om kullseiling med kona til Finn Ferner, og at du forsvant fra småbåtstranden i Larvik uten å si fra og seilte alene hjem til Ankø og sånne ting. Så du klarte deg jo selv ganske tidlig da. Ja, altså jeg var veldig ung, men vi levde jo ombord i den Oslo-jolla. Og det var moro å seile den for eksempel uten ror for å balansere den bare ved seil og vekstfordeling i båten. Så jeg tror jeg lærte veldig mye om seiling allerede i Oslo-jollen. Man kan si at Elvstrøm var på mange måter forut for sin tid. Han lanserte nye ting med seiling, med ristropper og henge ut og trene hjemme i vaskekjelleren og så videre med stativ. Du var vel også ganske tidlig ute med en del ting i norsk seilsport, og dette med fysisk trening var jo et mantra for deg. Du satte i gang trening på idrettshøyskolen og gymsalene rundt omkring på skolene. Så det var jo med på å løfte norsk seiling da fra tidlig 60-tallet. Ja, nå var jo den båten vi seilte, Bjørn og jeg, Flying Dutchman, det var en av de første planene joller. Og med trapez som Flying Dutchman hadde, så var det ganske nytt. Og vi trente, og vi syntes jo det var veldig utfordrende å seile den i alt slags vær. Men den mestret vi da bedre enn disse andre utlendingene etter hvert. Ja, absolutt. Vi var inne på i sted hva OL har betydd for deg. Og hva vil du si? Hva betydde OL? Hva gjorde det med de valgene du gjorde senere i livet? Du var 18 år og var jo nettopp i ferd med å komme ut og utdanne deg og så videre. Hadde OL gav det noen føringer på hvilken retning du skulle ta? Ja, jeg var jo siste års gymnasiast når jeg vant OL, og da hadde jeg gikk på handelsgym og hadde tenkt å fortsette med jussen. Men etter at vi vant OL så fikk jeg stipend til å komme til Amerika og så studere. Og det var så bra at det sa jeg ja til, så jeg havnet der. Og i USA så skjedde det en god del med din seiling. Blant annet så har jeg lest til at det var deg som introduserte Ted Turner til seilsport. Han kom til deg for han ville lære å seile Flying Dutchman, er det riktig? Ja, altså Ted Turner, han som startet CNN, han skrev til meg på universitetet og sa han syntes Flying Dutchman med trapez var så utfordrende, så han hadde kjøpt en sånn båt og hadde der nede i Atlanta og spurte om vi kunne seile sammen. Så han begynte å seile med den Flying Dutchman med meg der nede i Amerika. Og han ble jo så ivrig at han kjøpte en hel fabrikk for å bygge
enda bedre flaggruppebåter. Og han fortsatte jo sin seilkarriere med til slutt å vinne Amerikas Cup, som er kjent. Men det var en fantastisk kar. Jeg husker den gangen som han gikk jo på universitetet sammen med meg, så var hans store utfordring i livet, det var å være den første 24-timers nyhetskanalen på TV. Og det gjennomførte han også. Du møtte jo han senere i livet også på seilerarena, men det skal vi ikke snakke så veldig mye om nå. Men efter din utdannelse kom du tilbake hit, og så drev du litt i bransjen og solgte båter, og så laget du en helt ny båt for deg selv som het Trifoil. Ja. Som ble en veldig stor suksess egentlig. Ja, fordi at Flying Dutchman var jo en dobbeltpuddet båt, åpent seilbåt som lett kullseilte. Men vi kunne rette den opp, og da vant vannet ut. Og da var min teori at vi har jo kysten full av båter som ligger halvfull av vann. Så jeg tok en patent på en sånn dobbeltbundet landstedbåt som het Trifoil. Og den tegnet vi og bygget, og vi solgte 1200 stykker av den i året. Så det var veldig, veldig gutt. Ja. Men du fortsatte å seile, og dessverre så ble det ikke noe forsvar av gullmedaljen i Tokyo, for der ble du ikke tatt ut. Nei. Men så kom du skikkelig tilbake igjen 4 år etterpå, i 68. Men da ikke med Flying Dutchman, da hadde du valgt å seile Star. Hvorfor det? Nei, det hadde seg slik at jeg bygget opp en fin Flying Dutchman-klasse i Norge. Men det er jo for god jobb. Vi ble ikke tatt ut i Tokyo. Nei. Og satse så mye som det kreves uten særlig støtte, så ser jeg det vil jeg ikke gjøre uten å føle meg trygg på at jeg kommer med. Ja. Og da var jeg jo, hadde jo seilvenner i Amerika og fikk være med å seile Starbåt i Florida. Med Double Dawn, som hadde vunnet 2 olympiske gull i Star. Og fant ut at jeg hadde lyst til å prøve den klassen, men den hadde vi da ikke i Norge den gangen. Nei, og det gikk jo over all forventning egentlig i Acapulco da i 1968. Ja, KNS var jo ikke med i idrettsbevegelsen i idrettsforbundet. Så de gjorde som de ville, og de mente at vi hadde ingen interesse av Starbåt i Norge. For det var ingen klasse, men vi reiste til utlandet, og vi seilte en svær regatta for Starbåten nede i Italia, og hvor vi vant også gullpokalen og VM og det som var. Og det gjorde at vi kom hjem, og så ble vi tatt ut til Mexico OL i 68. Og seilasen gikk jo da i Acapulco. Ja. Og da ble det sølv, og du slo blant annet Elvstrøm, som da hadde vunnet 4 OL før det, og som nå fikk ikke medalje engang. Han ble vel nummer 4. Fire. Så var det Lowell North da, som vant den, og så var det dere, og så var det en italiener, som jeg husker. Ja. Men så gikk du over til enda en ny båtklasse, og det var Tempest i 1972. Ja, og det var litt som før, at KNS ble spurt om de ville være med i OL for å få flere nasjoner med. Og jeg hadde en god venn i Aksel Gnesvik, som var lang og fin i vekt, og passet ombord der. Og da var det olympiaden i Kiel som var utfordringen. Ja, nettopp. Og da ble det så vidt jeg husker nummer 5, stemmer ikke det? Jo. Ja. Så det var kanskje litt nedtur i forhold til tidligere, men allikevel en god prestasjon. Ja, men når du nevner det, jeg manglet en bronsemedalje. Ja, det gjorde det.
Men den hadde vi inne siste dag ja. I Kiel. Ja. Men det som skjedde var at det var lite vind og så tjukk tåke. Ja. Så halvparten av båten var på vei over i Øst-Tyskland. Ja. Så regatta ble avlyst. Ja. Og da det ble avlyst, så lette tåken, og da lå vi og ledet. Ja. Hadde vi fått fullført den dagen, så hadde vi fått medalje. Akkurat. Ja, sånn er det jo med seiling, at det skjer ting utendørs i sport, og det skjer ting på havet. Ja, sånn er seiling. Men allikevel så har du jo en meget sterk olympisk rekord bak deg. Du seilte også soling, det skal vi ikke si så mye om, for det var vel en helt spesiell omstendighet rundt det. Du hadde ikke fått forberedt deg, og du måtte steppe inn i stedet for en annen. Men dermed så var det jo slutt på den olympiske seilingen for deg. Men i mellomtiden så hadde du jo drevet en del med havseiling, og sett hvor gøy det er å seile på havet. Hvordan begynte det egentlig? Ja, men jeg vil si at hvis du gjør det bra, sånn som vi gjorde i ung alder, ja. Så er seilsporten en glimrende sport å begynne med hvis du ikke har masse egne ressurser. For alle de som har båter trenger ivrige og dyktige mannskaper. Mm. Og jeg ble jo derfor invitert til å være med og seile med alle våre store, jeg kaller det høvdinger, som seiler disse store, fine båtene. Ja. I havseilaser, både i innland og utland. Ja. Og det var veldig moro. Ja. Det var vel det som egentlig førte til Berge Viking-prosjektet. Men det skjedde jo en del ting før det. Men la oss dvele litt ved Berge Viking, fordi det var jo en annen stor begivenhet i norsk seiling, og som ble lagt merke til i hele Norge, hvor Berge Viking seilte kysten rundt, og skolen fikk fri, og musikkors og brygge, og radioamatører over hele landet som aldri hadde vært i nærheten av en båt, de fulgte med på dette. Nei, det var min venn Stig Hatlo og Heggen, Nissen Lie og flere som syntes at Whitbread Round Race, regatta rundt jorden, det måtte være noe for Norge. Mm. Og Stig tente på det og kom til meg og sa at han hadde en som ville kjøpe en båt for formålet. Og så tenkte jeg at det kunne være moro å være med på litt av det. Mm. Men så viste det seg at han hadde ikke noen båt, så vi hadde et prosjekt og ingen båt. Så jeg ble veldig involvert til å reise, jeg vil si, jeg tror Norges første sånn sponsorprosjekt for en stor båt. Og det ble da til Berge Viking-prosjektet, og det navnet sier jo da at Bergersen var en av våre hovedsponsorer, sammen med SAS og VG og flere med. Og det var en veldig morsom utfordring. Det sies at du var en streng skipper. Ja, jeg husker at vi hadde VG med oss som en av sponsorene. Og da vi skulle rekruttere mannskap til denne båten, så sto det i VG at da kan dere melde dere på en jordomseiling. Mm. Og de fleste oppfattet det som en sånn luksusseilas. Ja. Men det var, da startet vi i England og hadde målgang i England. Og skulle seile, da var rundingsverket Sydpolen. Ja, akkurat. Og skulle seile over området hvor vi ikke var noe særlig erfarne. Men det som var at å velge ut menneskemannskaper til det der, det var veldig utfordrende. Og vi fikk veldig god hjelp av den gang kjente psykologen Willy Reilo, som hjalp oss å ta ut mannskapet.
Og han brukte blant annet sånne radio, nei, sånne løgndetektorer i intervjuet, når vi intervjuet disse mannskapene. Akkurat. Dere var vel også på fjellet på Finnsel og sånt og simulerte havariet i Sydishavet? Ja, vi skulle jo seile i Sydishavet, og våre utfordringer der var jo isfjell og hval og storm og det som var vær. Og vi skulle jo både ha klær og vende oss til å ture og gjøre dette. Så vi lå jo og simulerte havarier i Sør-Ishavet. Det lå vi oppe på Finse og trente på. Ja, ja. Så kom selve reset, og valget av båt var vel på en måte ikke optimalt, men det var vel nødvendig å velge en båt som Berge Viking, som jo var en Svåen-båt, og som hadde en annenhåndsverdi. Hadde dere valgt en mer reseraktig båt, så hadde det kanskje ikke vært like lett å få finansiert det. Nei, jeg var interessert fordi vi kunne lage en norsk båt som var som en jolle fra en dødspunkt, som planet, for det var en regatta med vinden jorden rundt. Ja. Så hadde vi hatt en helt annen situasjon, men på grunn av økonomien, så måtte vi velge en båt som hadde verdi etter at seilasen var ferdig. Og da var Svåen finsk veldig egnet, solid. Og de hadde jo Sparkman Stevens som konstruktører. Så vi fikk jo masse erfaring fra denne seilasen som de hadde vært med på før med andre båter. Så det gikk i grunnen bra, det også. Dere kom jo rundt jorden uten noe særlig skade. Dere hadde et alvorlig uhell som kunne ha blitt skjebnesvangert på første etappen. Ja, vi hadde en ufrivillig jobb, jib, i 40 sekundmeter, den mot kapord. Ja. Og da skar båten over til siden, og vi hadde en ufrivillig jib, så vi gjorde at vi hadde det vi på vårt språk kalte knockdown, det vil si 90 graders kuldeseiling. Ja. Og det tok litt tid, så snudde båten seg opp igjen og kom opp, men da hadde jo spjæret, solskjæret, brukket spinnakbom og bom, og reparerte båten ombord, så vi kunne fortsette etter et par døgn. Men det som var hyggelig, når vi da kom til Mar del Plata i Argentina, så fikk vi den, synes jeg, gjeveste prisen. Nemlig at vi på Berge Viking hadde utvist det beste sjømannskapet av noen som hadde hatt avarier på den lengen. Ja. Men jeg tenkte på, da jeg nevnte en hendelse, så var jo det også på veien til Cape Town, hvor fokkesaget røk, og dere måtte, var vel noen som var veldig snarrådig og klarte å hindre at masten datt ned. Ja. Ja, det hadde slik det var på første leggen. Ja. Når vi, da skulle vi vurdere hvor vi skulle seile fra England raskest mulig til Sør-Afrika, til Cape Town. Og da var det et spørsmål når vi kom forbi Kanariøyene og over Stillebeltet. Skulle vi med Berge Viking, så var det en typisk kryssbåt. Lense rundt bort til Sør-Amerika og rundt høytrykket i Sør-Atlanteren, tilbake til Kentland. Ja. Eller skulle vi gå direkte inn i Guinea-bukten og krysse ned i to motsjø? Og vi var en av de få som valgte det siste. Vi gikk med en god kryssbåt nedover direkte inn i Guinea-bukten. Men det gjorde at vi da plutselig røk fokkesaget.
Og det var et under at vi ikke brakk basten, for vi klarte å holde basten oppe med seilene. Og fortsatte også i to uker med bare fall fremfestet på baugen. Men den gang var det bare norske seilere ombord. Nå kan man jo ikke ha et sånt prosjekt hvis man ikke har en håndfull nysilendere. Men den gangen var det et rent norsk prosjekt, og det var vel også et bidrag til at det ble så populært og ble, for å si det, et veldig folkekjært prosjekt. Mange identifiserte seg med Berge Viking, og folk som ikke var opptatt av seiling fra før, de ble det med det prosjektet. Ja. Jo da, det var enorm serie. Vi hadde jo VG som sponsor. Ja. De lagde jo 6 egne aviser om utfordringene vi hadde. Det var jo ingen av oss som hadde gjort dette før. Vi var unge, jeg var 40 år, og mannskapet var 20. Og jeg husker da vi skulle starte, så sto mødrene til disse unge mannskapene og klappet meg på skulderen og sa: «Peder, nå må du ta godt vare på sønnen vår.» Ja. Men når det er sagt, så vil jeg si vi fikk et fantastisk mannskap som ble veldig dyktige. Og de, når vi kom hjem etter denne seilasen, så var det jo så dyktige og var veldig populære mannskaper ombord hos alle andre som seilte store havseilaser. Hvor blant annet flere havnet ombord hos kong Harald. Ja. Det var et eksempel på hvor vellykket det var for alle deltakerne, var jo at 40 år etter Hvitbred den gangen, så var det jo en stor samling for da 2 år siden. Hvor nesten alle var med. Og det var mye hyggelig taler, husker jeg. Jeg fikk lov til å være med på det selv. Ja. Og, så det var en stor hendelse det også. Det er mange som har gode minner fra den turen. Jeg sa at du var streng, men det var vel fordi at du syntes du måtte ha en litt sånn streng kustus på et sånt lag. At de måtte fikk lov til å røke ombord blant annet, og de måtte trene ordentlig og kunne ikke rangle hele natten når de var i land og så videre. Der var det vel ganske påpasselig at det var en viss ordning. Ja, jeg følte jo et veldig ansvar for å fullføre dette uten noen skandaler. Og det var nok av eksempler hos de andre båtene. Hvordan det bar hen, for de ikke var forberedt på hva de var med på. Men så, da Berge Viking-turen var over, hva skjedde da? Hva var ditt neste seilprosjekt? Nei, som følge av det så hadde jeg vært med på by da. Og da var det et år, var det i 84, at KNS hadde svære gata på Hankø, hvor det var 6-8-fots maxireitere som seilte alle de store regattaene rundt i verden. Og Hankø var da en av de. Og da ble jeg spurt om å være kjentmann ombord i en sånn 8-foter. Og kom ombord i en amerikansk båt som het Nirvana, med Marvin Green. Og det var jo, det gikk så bra at jeg ble fast mannskap ombord på denne båten på alle de store regattaene i Sydney, Hobart og Hongkong, Manila reise. Stillehavet på Hawaii, i Mallorca, i Middelhavet. Alle disse store, klassiske regattaene ble jeg hentet inn til og var ansvarlig skipper for denne båten. Og det varte i 6 år. Ja, du var med på disse seilasene, og sånn sett så var du jo kanskje Norges første
ordentlig proffseiler. Men særlig rik ble du ikke av det, så det var vel ikke pengepremiene som... Nei, for å være proff så får du betalt for det. Mm. Men jeg fikk dekket alle utgifter. Ja. Men jeg fikk aldri betalt for å seile deg. Ja. Men det var likevel en veldig viktig del av din seilkarriere. Du opplevde noe nytt, og, ja. Og igjen måtte du konkurrere mot Ted Turner. Da. Der traff jeg Ted Turner. Ja, veldig mange andre Amerikas cup-skippere ja. Som seilte på de andre båtene. Mm, mm. Så det gikk en god stund. Men så var det snakk om at Norge skulle stille lag i Admirals Cup. Og det var du også involvert i det da, på slutten av 80-tallet. Ja. Jeg var jo med på, alt ble spurt å være med på, mm. veldig mye. Mm. Og Admirals Cup er jo en sånn pokalsalas, veldig kjent. Ja. Men hvor du seiler i England med tre båter på laget. Og Norge fikk lyst til å være med der. Og stilte da et lag med blant annet kongen på laget. Mm. Men du kjøpte vel også da fram tid, den båten som kongen vant entonpokalen med 1987? Ja, for at vi skulle få tre båter, så da hadde kong Harald vunnet VM med 5-10, så ble den båten solgt til meg, og jeg fikk Hydro med som sponsor. Den båten het da Hydro. Ja. Kong Harald fikk en ny båt, ja. Og vi leide en tredje båt i England, slik at vi hadde lag. Ja. Og det var jo ganske stort løft for KRS å reise så mange seilere mm. til en sånn utfordring. Mm. Var det KRS som stod for finansielle innsatsen der? Nei, ikke finansielle, men det var en del av seilerne mm. selv som finansierte det. Mm. Jeg har hoppet over et viktig kapittel også, nemlig Jan Godagers prosjekt, Lise Fanke. Der var jo du også sentralt som skipper. Han hadde jo seilt med i Skåres flere år, med en svåt. Ja. Og han fikk lyst til å... Han fikk Eivind Amble til å tegne en norsk havstander. Mm. Og den skulle bygges i kaos ja. Og være med på det norske Admirals Cup-laget. Mm. Det var vel ikke halvtonner, men det var vel nærmest en totonner. Ja, nå er 40 fot. Ja, 40 fot, ja. Ja, riktig. Så det gjorde det altså da, og da var det deg som var skipper på den båten, og Jan Godag var med, Eivind Ample var med, og en rekke andre gode norske seilere. Og det var også et veldig vellykket prosjekt. Ja, det var jo, for det første var det en helt norsk konstruert båt, bygget i riktig nok i England. Mm. Men den båten var den gangen, når den kom til Norge, veldig avansert. Og vi seilte jo Skåres og Skagerrak-regattaer og sånt, men her hjemme. Og det ble gode resultater. Mm, mm. Så det vakte litt oppsikt. Ja. Ja, det var en veldig fin båt. Den er jo nå til salg, som du kanskje vet, og det er jo flere av dine mannskaper som nå vurderer å kjøpe den og få den tilbake igjen til Norge. Det hadde vært veldig morsomt hvis det kunne skje, selvfølgelig. Ja. Ja da, den båten, den havnet vel borte i Amerika. Ja. Og nå er det snakk om å få den kjøpt tilbake til Norge. Ja. Og det ville vært hyggelig. Ja. Det var en veldig vakker båt. Nå var jo det en IVR-båt, og ville jo ikke være kompetitiv under alle de nye målereglene som man har i dag, men det hadde jo vært en veldig fin båt å få tilbake til Norge. Når du nevner det, så er jo Havseilerklubben, en avdeling av KRS, har jo 75 års jubileum i år. Stemmer det.
Og i den forbindelse så er det litt ekstra regatta tilbake. Ja. Og jeg må si at alle disse store båter trenger ivrige seilere som gode mannskap. Mm. Så er du interessert, så må de melde seg via sine seilforeninger og være med. Så er det plass til å være med på disse båtene. Ja. Det er riktig det. Det skal være flere store regattaer. Det skal være halfton-mesterskap på Hanken òg. Det er jo da 40 år siden det var forrige gang på Hanke. Ja. Så det er jo også en veldig stor regatta, naturligvis. Ja. Men så drev du også seilskole en periode. Og da kjøpte du jo Sunlight, som var en seilskolebåt. Ja. Men den kjøpte jeg som en familiebåt. Ja. Men jeg seilte jo så mye annet at jeg måtte aktivisere den, så jeg fikk en skipper om bord der og tok med voksne folk på en ukes seiltur i Skagerrak. Ja. Og grunnen til det er at jeg syns at det var fornuftig at folk fikk noe de kalte båtførerprøven. Mm. Men at de skulle kunne få det uten å ha vært i båt, det syns jeg var litt dumt. Så vi hadde en uke kurs, og som de avsluttet med båtførerprøven. Mm. Og enda en dag så treffer jeg jo folk rundt som sier at den båten jeg hadde da, den hadde de lært å seile i. Mm. Og den båten har jo du hatt inntil ganske nylig. Mm. Ja. Men også med den så gjorde dere en regattamessig bragd. For der var det med tvåskipsrace, kvalifiserte som skoleskip. Ja. Og hva skjedde der? Ja, da hadde jeg nettopp kjøpt båten og laget denne seilskolen, Hanke seilskole. Og tvåskipsrace skulle gå fra Göteborg via Shetland eller Fair Isle. Og tilbake rundt Lindesnes med innkomst på ferjer. Og med parade inn til Oslo og svære greier med alle disse store fullyringene. Mm. Men det hadde seg slik at vi var den minste båten. Og vi lå litt bak da vi kom tilbake fra Shetland. Men så skulle vi seile inn Oslofjorden, og da var det vindstille. Og de som ikke hadde greie på det, de la seg da i motstrømmen nedover utenfor Sørlandet. Mm. Og vi seilte da innaskjærs. Og fikk en sånn kveldsbris. Mm. Og så seilte vi forbi alle de som lå ute i Skagerrak. Mm. Og kom inn og vant hele greia. Mm. Ja. Og det var vel da med Henrik Nissen Lie som navigatør? Navigatør, ja. Ja. Du har seilt en del med han også, bl.a. med halvtoneren hans. Det er jo også en morsom historie, så vidt jeg har hørt. Ja. Kan du dele den med oss? Det var et flott båtbyggeri i Risør. Kittelsen. Mm. Hadde bygget to sånne halvtonere. Mm. Men problemet er at de fikk aldri fullført båtene. Og vi skulle over til Skagen og seile Skåres. Mm. Så da vi kom til Kettelsen for å hente båtene, og det ikke var ferdig, så fikk vi De leverte masse navigasjonsutstyr i bokser. Mm. Og måtte montere det på vei over til Skagen. Mm. Og der hadde vi sterk medvind fra sydvest. Og vi monterte kompasser og greier, men det var litt for mye for nære elektriske påvirkninger. Slik at når vi seilte nedover, så passerte vi Skagen og havnet helt ned på svenskekysten. Mm. Og ja, bare for å ta den litt morsomme historien. Jeg hadde
en kjent seiler av meg som vant den ene båten, Erik Vik Hansen. Han satt tilfeldigvis nede på toalettet. Og jeg så at når vi var på svenskekysten, så brøt det rundt oss overalt. Så jeg vred båten rundt og lå med bakket folk. Og skrev «Kom opp, vi må kappe flåten». Men han satt på toalettet, og når jeg la båten rundt, så vred båten seg litt såpass at han kom ikke ut av toalettet. Samlet sitter der og banker. Men det gikk jo bra. Det gikk bra til slutt, ja. Og så var det med Halvdan VM borte i Sandan, var det ikke det? Jo, det også var det, ja. Men du har gått litt fra det ene seilprosjektet til det andre, og du har jo seilt regatta inntil ganske nylig. Og de siste båtene du har seilt med er vel Drake, er det ikke det? Drake, ja. Ja. Det er vel litt sånn sirkelen her sluttet, for faren din begynte med Drake da den kom som juniorbåt i 1929, og var en av de første der. Ikke sant. Og så begynte du å seile Drake da, ja, ja, som ganske senior, kan man si. Ja, men det er en veldig hyggelig båt, og den Norge vant to olympiske gull med Tor Thorvaldsen i Drake. Så den er en der har vi masse tradisjoner. Og der var også din far ganske involvert i å få den klassen olympisk. Ja. Fordi det var den norske drakeklubben som tok initiativet til at den skulle få ny rigg. Ja. For det var nødvendig for at den skulle bli godkjent. Altså. Det var en A-drake og en mer moderne B-drake som ble olympiabåten. Ja, nettopp. Ja. Ja. Der vet jeg at din far var veldig engasjert i det. Det er en annen historie som vi var før din tid med din familie, da, din bestefar og far, som jo er, synes jeg er veldig interessant. Det var jo da krigen kom, så var din bestefar var formann i KNS, og din far jobbet hos bestefaren din. Og så var jo KNS mer eller mindre nedlagt, fordi generalsekretæren Ingvar Jespersen, han var kommandørkaptein og måtte inn i krigen, og det måtte vel andre som var ansatt også. Så hele driften av KNS ble på en måte lagt i hendene på familien Lunde. Kan du fortelle litt om hva som skjedde rundt det? Ja, men det var et problem med alle de store, fire seilbåter som liksom man hadde i KNS. Ja. Fordi at tyskerne var ute til å få fatt på de for å ta kjølene og lave kuler. Ja. Så det var litt å styre med. Ja, det var å få varslet eierne hvis det var snakk om at tyskerne skulle komme på raid. Ja. Og det lykkes man vel ganske godt, ikke minst takket være din bestefar. Da. Men det var jo en annen ting altså, som skjedde som har hatt veldig stor betydning for KNS siden. Ja. Og det var jo på eiendomssiden, hvor fortell. Ja, altså dronningen lå jo der som en perle, men det tok jo tyskerne. Men så kom eiendommen i Hukavdy 1, på landsiden, opp på salg. Ja. Og da var ikke KNS styret beslutningsdyktig, så da kjøpte min bestefar den eiendommen, som han da senere solgte til KNS etter krigen. Ja. Og det er jo blitt veldig bra for KNS å ha den eiendommen. Ja, den brukes jo hele tiden. Det er KNS' kontorer i dag, og det er foredragssaler, og det er mye som skjer der. Men det er altså da takket være din bestefar, og det er delt far også, tror jeg, som var med. Ja. Finansiere den gangen, så det var av veldig stor betydning. Men du har jo kombinert tur og regattaseiling, og kanskje i de senere årene så har det jo blitt også ganske mye turseiling. Det var jo et spesielt prosjekt som var ganske omfattende, det kan du fortelle litt om. Åja, jeg bare sier at jeg vil gjerne si at folk vet jo det, men vi er så de som bor i Norge. Det er den herligste kysten og det beste forholdet å seile på tur i. Ja.
i hele verden. Ja. Men den båten jeg hadde på Anker seilskole, den nå til 45 år. Og så, når vi ble pensjonister, min kone og jeg, så så vi etter noe i Middelhavet. Men det endte med at vi sa vi får ta båten ned dit og se om vi finner noe sted det ville være. Ja. Og så planla jeg å seile den ned rundt Portugal og Spania. Men min kone ville ikke være med å seile på havet. Så hun nektet å være med på det, og da måtte jeg planlegge å ta den båten gjennom Europa på elver og kanaler. Mm. Og det var et ganske spennende studium, så vi rigget båten ned i Polen og gikk inn i Rhinen og ned i Donau og ut i Svartehavet. Og så seilte vi hjem igjen. Via Marseille, opp kanaler, opp til Paris, ja. Og Benelux og tilbake. Og det, båten var ute i 8 år, ja. Men det var en fantastisk opplevelse. Mm. Det ble et fantastisk prosjekt som vi har skrevet om i Seilmagasinet. Men dere reiste frem og tilbake selvfølgelig, så dere fikk med vinteren her og litt av sommeren også. Så dere tok de etapper, men som du sier, det tok lang tid. Og hva ble en stor opplevelse for dere begge to? Ja da, det er ikke noe som er så bra som Norge om sommeren, og da er det for varmt i Middelhavet. Ja. Så vi la i båten, vi brukte den 1 måned om våren, 1 måned om høsten, ja. I 8 år. Ja. Og hadde 500 sluser på elver og kanaler. Ja. Og det var en helt uforglemmelig tur. Ja, akkurat. Så man kan si at seilsporten for deg har vært selvfølgelig først og fremst regattaseiling, men også turseiling da, som du har hatt mye glede av. Takk for at vi fikk denne praten med deg, Peder. Du har betydd veldig mye for norsk seilsport, og jeg håper at de som ser på dette kjenner igjen mange av de øyeblikkene som du har skapt. Tusen takk.